ikke Rosenborg i sentrum da fotballsesongen åpnet, men derimot Branns yngling gjennom mange sesonger, Trond Egil Soltvedt, som ble erklært uønsket av klubben og solgt til nettopp Rosenborg. På Nadderud i Bærum fikk vi en annen form for turbulens da VIF-klanen velta gjerdet i pur glede over sesongens første skåring. Også i Rosenes by utspant det seg gledesscener utover våren, der hjemmelaget Molde, anført av årets funn Ole Gunnar Solskjær, banket motstanderne etter tur. Vi går for seks hver gang, men det kunne vi faktisk hatt i dag også. I Nord-Norge var det trenerne og ikke spillerne som lenge sto i fokus. Tromsøs Harald Aabrekk preget første sidene etter å ha blitt løpt ned av Glimts fysioterapeut. Heller ikke i Kristiansand var fotballstemningen av godt gammelt merke. Start var i ulaget sesongen igjennom, og Myggen ble kritisert for ikke være toppidrettsutøver. Hva er definisjonen på toppidrettsutøver? Det er det jeg er litt ute etter. Vi må helt til august måned før Rosenborg gikk på sitt første tap i serien, og da mot Vålerenga på Ullevål. Harde tak på banen utløste nye verbale slagsmål mellom to av landets mest fargerike trenere, Nils Arne Eggen og Vidar Davidsen. Da ligger ballen i mål. Davidsen, ikke sant? Da ligger ballen i mål. Du får ikke alle dommere til å dømme en som du vil. Nei, da gjør jeg ikke det. Det er helt tydelig. Fjorårssesongen var også preg av overraskende resultater. Bunnlaget Strindheims seier over Start i Kristiansand var ett av disse. Også i vår hjemlige serie er trenerne utsatt. Teitur Tordason ble sparket fra Lillestrøm på høstparten, uvisst av hvilken grunn, mens Halvard Thoresen aldri kom overens med Brann-supporterne. Sesongen avsluttet med tradisjonell dramatikk i bunn. Målmannen Kenneth Ringsrød berget Kongsvinger på bekostning av Hødd, som fikk følge ned av Strindheim og HamKam. I andre enden var Rosenborg, anført av seriens toppskårer Harald Brattbakk, igjen suveren. Trønderne tok seriegullet for fjerde gang på rad, foran Molde og Bodø/Glimt. Fjor, Rosenborg havna øverst, som i fjor, som året før der, som året før der, og som året før der. Vi tror Rosenborg greier det igjen og tar sitt femte strake seriegull. I Trondheim har de ventet på en seriøs utfordrer i flere år. Mye tyder på at de venter forgjeves også denne sesongen. Jeg kan ikke høre noen. Nei, det kommer ikke noe å gjøre da. Dersom Rosenborg vinner serien denne sesongen, så blir det femte året på rad at klubben tar gull. Og fire dager før sesongstart, så er det ingenting som tyder på at noen kan stanse dette formidable trønderske lokomotivet. Går på banen primært for å lage mål, vi altså. Altså, det å være best uten ball, det har ikke jeg noe særlig sans for, vet du. Vi må jo dyrke våre kunder, vi også, sant? Og dem er ikke noe særlig villige til å betale 100 kroner for å se på innkastene, så bruker jeg å si. Vi har blitt stadig bedre angrepsmessig, samtidig som vi har utviklet oss defensivt. Det er laget som klarer å være mest stabil, dyktig. Men det betyr at du må holde deg på der stort sett hele tiden. De vil vinne. Brandtoget fra Bergen har dessverre måttet snu på Finse på grunn av uro i spisevogna. Passasjerer bes henvende seg informasjon. Nei, jeg tror det blir en veldig jamn og knallet serie. Og det betyr jo at de aller fleste lagene vil ta poeng fra hverandre også. Jeg tror ikke at vi opplever at gapet blir så stort, selv om selvfølgelig her i huset så vil man jo ønske det, men, og vi skal jo gå på banen for å prøve å klare det, men det tror jeg. Toget fra Lillestrøm har på grunn av teknisk feil med lokomotivet blitt stående på et sidespor. Du kan liksom ikke klappe inn i et seriemesterskap på årsmøtet, altså.
det liksom, liksom å si at sånn halleluja, det er slutt med det her, må man liksom bare først og fremst sørge for å spille på en sånn måte, ha et skikkelig publikumsgrunnlag, få inntekter da som er i samsvar med de utgifter man har, og fått den balansen. Og her har jo fotballforbundet også sammen med klubbene har gjort en veldig, veldig god jobb. Toget fra Trondheim til Europa står klar i spor 1. Rosenborg suverene her hjemme, toget til Europa så klart. Klarer Rosenborg å heve seg det hakket også denne sesongen og hevde seg i Europa? Vi tror jo at de vinner tippeligaen, og vi tror også at de kan ta et skritt videre internasjonalt. De har voksne spillere, de har spillere som tross masse suksess holder beina veldig godt plantet på bakken. Det samme gjør klubben ellers, de jobber systematisk og godt, og de er realistiske, og vi tror at de vinner i år også, og vi tror at framgangen kan fortsette. Men vi håper jo at de kan trekke med seg en par andre lag opp på samme nivå. I fjor var det populært å tippe Lillestrøm foran Rosenborg. Året før var det vel Start som skulle ta knekken på Rosenborg. Men i år så har alle falt tilbake på Rosenborg. Det blir nok Rosenborg i år igjen. Og det blir det. Ja, vi føler det, og årsaken er jo, altså det skjer jo Nils her blir intervjuet, og det ligger mye i det han sier, med tanke på at altså, de er offensive i tankegangen, og de har, som Arne sa i sted, fotene godt plantet på jorda, vet hva det dreier seg om, og tåler å få motgang uten at det blir drepen for dem. Så Rosenborg er ubestritt ener i Norge for øyeblikket, og vi får se om det blir litt tettere, vi får håp det. Mm. Og da er statistikk på en måte uinteressant, for å vinne fem på rad, det er jo på en måte vanskelig i seg selv. Nils trodde jeg kikket noe mye på de statistikkene, altså. Du har ikke råd i Rosenborg til å spille dårlig, vet du, for da blir du hudflettet, så du gjør ikke. Nils er bedre i historien enn i statistikk, og all statistikk må brytes en gang, vet du. Det snakkes mye om vinnerkulturen i Trondheimsklubben. Kanskje er godt humør også en forutsetning for suksess. Rosenborg har nok av det også. Jeg er veldig oppskrytt. Det vil jo mange si at jeg er som fotballspiller da, men også som jøgler og klovn. Altså, det er den største klovn av oss alle, det er brutteren. Det er bare ikke noe tvil. Nei. Jo. Nei, jeg er mer den seriøse, sånn... Du er jo ikke det. Jeg skriver vitsene dine. Ja. Og jeg har ikke fått mye skryt fra deg med din siste. Nei, altså, forskjellen på oss er jo det at han har skamvett, og det har ikke jeg. Det er to aldrende herrer som sammen skal prøve å dra lasset i årets tippeliga-sesong. Men selv om begge er godt voksne, er guttungen i dem høyst levende. Det er klart, vi har blitt mye mer etablert. Vi har det. Før så får vi jo bare rundt og farta og tulla og tøysa nå. Klart må vi jo ta vare på familien imellom fartinga og tullinga, så det er klart vi har jo ikke... Godt voksne er vi. Ja, vi er det. Altså, vi er, altså, voksne er jo et relativt begrep. Altså, vi har jo ungen i oss, og vi er kanskje ikke redde for å få den frem og sånn. Men vi kan jo oppføre oss av og til. Altså. Nå har vi jo for eksempel vært helt rolig i 15 sekunder, og det er jo bra. Både Mini og Kåre har en bråkete fortid fra europeisk fotball. Man kan trygt si at de har opplevd medaljens bakside. Sammen igjen i klubben der det hele startet i 1988, ser de tilbake på årene i utlandet med humoristisk blikk. Lærte dere mye på den tida dere var bort fra Norge? Rakk litt, ja. Nei, det gikk jo fort, ja, til å få med seg. Nei, da, vi lærte det at vi har det veldig godt hjemme i Norge. I hvert fall jeg lærte det at Rosenborg er en utrolig veldreven klubb som er profesjonell til fingerspitsene. City var jo klart en enorm stor klubb, det var det, men det er mye trivelig i Rosenborg, og nå er jo Rosenborg på vei til å bli kanskje en større klubb enn City, så det... Og Rosenborg tar vare på de... Det er trivelig med klubben å passe på alle som har tilhørighet etter Rosenborg. Selv om Rosenborgs treningsresultater i vinter har vært veldig varierende, frykter ikke duoen at det ujevne spillet fortsetter i serien. Rosenborg vet hva som kreves, det vet vel ikke helt de andre. Sånn sett så ligger vi et lite tak foran, så det er bare opp til oss selv
og ta vare på det hakket vi ligger foran. Jeg helt enig. To av Den 50 000 tilskuere var til stede på de fem arenaene. Som de fleste vet, så er Brann Stabæk og Start Kongsvinger utsatt til 17. juni på grunn av dårlige baneforhold. Det er knallhard kamp om plassene i Nils Arne Eggens mannskap, og i kveld var Kåre Ingebrigtsen henvist til innbytterbenken. Bjørn Otto Brakstad er skadet, og mange var spente på duellen mellom stopperne Stauvik Hoftun hos Rosenborg og Moldes superrekke Stavrum Solskjær Sundgått. Og det ble et intenst oppgjør foran et fullsatt Lerkendal. Hele 19 000 tilskuere på Lerkendal i dag. Dette var et prestigeoppgjør mellom to av favorittene i årets tippeliga, Rosenborg og Molde. 11 minutter, Tom Kåre Stauvik, like utenfor Moldes mål. Så feiler Hoftun, og Ole Gunnar Solskjær får sin mulighet. Jamfall redder den første av en rekke flotte redninger av Jamfall. Molde igjen til Arild Stavrum, men i veien står Jamfall. Molde skaper ganske mye på slutten av første omgang. Flott spill her, Rudi ut til Daniel Berg Hestam. Hardt skudd, Jamfall redder, 0-0 ved pause. Så er det Odd Inge Olsen som tester Jamfall i begynnelsen av andre omgang. Men det står fortsatt uten skåringer her. Rudi, Solskjær, Sundgått, Jamfall i veien for Molde igjen. Et godt angrep av Rosenborg etter 22 minutter. Mini over til Steffen Iversen, og i tverligger. Etter vel 23 minutter, hjørnespark for Rosenborg. Stensås høyest, og 1-0 for hjemmelaget. Et innøvd trekk, Stensås og ledelse. Det er innøvd, det er en Harald som står på keeper, og det er Bjørn Hansen spesial, det. Kampen siste minutt, målskårer Stensås fram på venstresiden, ut til Mini. Mini la inn til 1-0, her legger han inn til innbytter Heggen. Og det betyr 2-0 til Rosenborg over Molde på Lerkendal i dag. Jeg synes vi styrer store deler av første gangen, og de er giftige på kontringene sine, og de er hurtige folk foran, så vi var litt forsiktige første, og synes vi tok over mer og mer andre, og derfor så mange vi fortjent. Og Rosenborg har løst sitt keeperproblem. Jørn Jamfall var glimrende i dag, og bidro sterkt til dagens seier. Jeg er fornøyd med innsatsen i dag. Føler du at du er på plass nå som Rosenborgs første keeper? Ja da, nå er jeg jo valgt som førstekeeper i Rosenborg. Det er klart at jeg kan jo, må være på to av hele tiden, for det er bra konkurranse, så vi får se. Var det en vanskelig kamp i dag? Jo, da kampen var forholdsvis vanskelig, mye å gjøre, ja. Men jeg hadde jo marginene på min side i dag, så det gikk bra. Det er viktig for oss nå, vi har liksom vært bra mot Rosenborg, og så har vi vært dårlig mange andre kamper, så klarer vi liksom å være litt mindre bra mot Rosenborg, sånn som vi har i dag, og eller gjør det bra mot de antatt litt dårligere motstandere, så er det mye bedre for oss. Har dere returkamp mot Rosenborg litt senere i sesongen? Ja, da har vi da fått prøve å ta dem igjen, så vi utligner poengmessig da. Landskampen mot Spania, men i dag var han igjen blant sine egne. På bortebane behandles han som fienden selv, men i Trondheim er det annerledes. Det massive pipekoret fra landskampen på onsdag er glemt for lengst. På Lerkendal ble han tatt imot som en helt i kveld. At enkelte mener kanskje at jeg fortjener litt kjeft, det må de få lov til selv. Jeg er jo ikke helt enig i det da. Og det ble en frisk start på kampen. Bare 40 sekunder er spilt. Trond Egil Soltvedt til Bent Skammelsrud, som må ha misforstått plasseringen av stengene. 5 minutter, Stabæk presser Rosenborg høyt og vinner tilbake ballen. Kjell Roar Kåsa har lett spill mot tafatt forsvar, men Jørn Jamfall er våken. Og Stabæk igjen, store problemer i Rosenborg-forsvaret. Petter Belsvik gjør ingen feil, 1-0 til Stabæk. Men da våknet også hjemmelaget. Mini Jakobsen flink på venstrekanten, finner Soltvedt til Brattbakk, som ikke kan mislykkes derfra. 1-1 etter en halvtimes spill. Nytt raskt Rosenborg-angrep. Mini Jakobsen var involvert i mye før pause. Til Brattbakk, som skyter utenfor, men får hjelp av André Flem. 2-1 til Rosenborg. Og så forbereder vi oss på en riktig perle. Rosenborg har frispark, og Tom Kåre Stauvik gjør seg klar.
Henning Friese i Stabæk-målet fullstendig sjanseløs. 3-1 til Rosenborg, og nyt denne en gang til. Og hjemmelaget bare fortsatte. Mini Jakobsen igjen finner banens beste i kveld, Trond Egil Soltvedt. Brattbakk bare millimeter fra ny skåring. Pauseresultatet 3-1, og over i andre omgang slo værgudene seg fullstendig vrange en stund. Og i det vinterlige vårværet ble det spilt lite god fotball. Men etter en halvtime kom både taktskifte og væromslag. Erik Hoftun offensiv, ballen innom allesteds nærværende Trond Egil Soltvedt, og Harald Brattbakk får plutselig lett spill. 4-1 til Rosenborg, og da kom også sola tilbake på Lerkendal. Men også Stabæk tinte opp da snøværet ga seg. Christer Basma finner etter hvert Petter Belsvik, som alene med Jørn Jamfall. Også Petter Belsvik hadde trøbbel med stanga i kveld. Og bare minutter før fulltid lykkes endelig Stabæk. Andreas Maier fyrer løs, og Kjell Roar Kåsa heldig med returen. Sluttresultatet 4-2 til Rosenborg. Nei, det ikke noe, det ikke hokus pokus. Det bare med å stå på og jobbe videre med det man vant til. Det tross alt bare andre kampen, og sånn sett så ikke jeg noe bekymret for akkurat det å score mål. Det spiller vi godt, så kommer målet. Harald Sunde har gitt 3 poeng til Trond Egil Soltvedt Rosenborg, 2 poeng Erik Hoftun Rosenborg og 1 poeng Tommy Svindal Larsen Stabæk. Ny publikumsrekord for Vålerenga på Ullevål til denne kampen. Hele 16.738 på landskamparenaen. Nesten 5.000 flere enn i landskampen mot Spania sist onsdag. Etter 8 minutter et godt eksempel på hva slags spissproblemer Vålerenga har. Og hvorfor det ligger så langt ned på tabellen. Knut Aga Junior fikk lite ut av situasjonen. Rosenborg trengte et lite kvarter på å komme i gang i dag. Trond Egil Soltvedt ble Rosenborgs første avslutter på Ullevål. 5 minutter senere, og vi får venstrefoten til Stensås. Harald Martin Brattbakk viser avslutningsvilje. Tom Kåre Staurvik sentral på Rosenborgs midtbane i dag. Her får vi et godt eksempel på at han kan sakene sine når han vil. Og vi skal ha et nytt eksempel på det samme. Nydelig gjennomspill. Avslutningen nesten god nok. 25 minutter spilt. Rosenborg startet et ekte trønderangrep. Staurvik igjen, frem til Roar Strand. Ut til Steffen Iversen. Kalle Løken. Harald Martin Brattbakk. Rosenborg leder 1-0. Stort bedre enn dette kan det ikke gjøres. En fin prestasjon av Brattbakk også. Halvtimen spilt. 12 sjanserike minutter følge. Dag Risnes. Rosenborg avklarer. Steffen Iversen. Nesten Mini. Og Mini igjen. 3 minutter igjen til pause når Rosenborg-kaptein Mini helt korrekt får straffe etter Kruses felling. Steirvik 2-0 til Rosenborg. Og til deg som skulle være i tvil, følg med her. Omgangen nesten over. Vålerenga får en mulighet. Klabbebab. Svein Erik Pettersen sist på ballen før pause. Andre omgang. Mange store forskjeller på Vålerenga Rosenborg i dag. Og Mini var faktisk en av dem. Flott gjennomspill til Brattbakk. Som var offside. Mini for øvrig konstant utbip på Ullevål i kveld. Mini igjen var delvis truende mot VIFs forsvar. Brattbakk og Mini frem på. Et kvarter av andre omgang. Fredrik Kjølner i VIFs forsvar gjør feil. Som lett kan straffe seg. Soltvedt. Strand. Og se avslutningsviljen til Steffen Iversen. Og se gjerne skuddet en gang til. Til sammenligning VIFs neste avslutningsforsøk 20 sekunder senere. Det blir stor forskjell. Vålerenga var ufarlig i dag. Klubben nå i en sportslig krisesituasjon. Enten er innstillet selv eller ikke. Vi hoppet til 38 minutter. Ny personlig VIF-feil. Perfekt ball for Trondens Egil Soltvedt til Harald Brattbakk. Gjør ingen feil. RBK leder 3-0 over Vålerenga, og det på Ullevål.
Rosenborg var interessert å gjøre utbyggelsen total og målforskjellen maksimal negativ for Vårdenga. Rosenborg øker faktisk til 4-0 ved Trond Egil Soltvedt. Et flott mål og dagens konklusjon. Rosenborg trenger motstand. Vårdenga trenger underverker. 4-0 til Rosenborg over Vårdenga på Ullevål. Vålerenga, Rosenborg 0-4, 0-1 Harald Martin Brattbakk, 0-2 Tom Kåre Størvik på straffespark, 0-3 Harald Martin Brattbakk igjen, og så Trond Egil Soltvedt. Punktum finale 4-0, og behov for mirakler på Ullevål. Et gul kort til Vålerenga, det samme til Rosenborg, oppmuntrende 16.738 betalende tilskuere på vår landskamparena. Dørlig